Nå trodde du kanskje jeg var hun som vant Wonkol-stipendiet i fjor. Det er jeg ikke. Hun står her borte. Lorenza Wonger! Du vant 10 000 kroner tidligere denne uken, og så klinker du til med 50 000 til. Kan man ønske seg noe mer, eller? Er det noen grunn for at du går rundt sånn halvnaken her på camp? Ja, jeg holder på å lufte mine sår som jeg har fått når jeg har skritet. Først den. Den svir litt, den her. Ja, den er verst, for den er dypere. Er dette helt vanlig? Ja, det er ganske vanlig med skrubbsår i, når man skal pushe seg selv i hvert fall. Hvor mye fikk du? 60 000. Du har ikke drukket det opp? Nei, nei. Jeg har vært veldig nøye med å spare allting og satsa da på jenter. Og så har jeg fått med meg 5 damer. Men det blir kaldt natt fram. Og de har bare haft sånn her skyrocket læringskurva. Og det er så givende å se, og jeg blir så glad, og de blir så stoka. Og det er exakt derfor jeg ville gjøre det, for jeg vet hur givande det kan vara för dem också.